som bestemmer. Dere skal spørre meg om hva dere mener. Dere skal spørre meg om hva dere mener. Hadde det ikke vært for at Peter Pan er i nærheten nå, så hadde jeg kverket dere alle mann og skaffet meg nytt mannskap. Hva skal vi gjøre da, kaptein? Det må vi planlegge. Vi må i land og finne ut hvor hans svake punkt er. Hvor akilleshælen er. Gjør en klokke dikket. Kroken blir bleik, men forsøker å ikke vise det. Chipskatten ligger og spiser chips og løfter bare forsiktig på hodet. Kristian, ja. Du har hovedrollen som Peter Pan. Hvordan føles det å starte opp et så stort solstykke? Ja, altså, det blir jo det veldig spennende. Jeg er veldig spent på å komme i gang med hele den gjengen her. Det har blitt veldig bra årene før. Det blir nok veldig bra i år også. Hvor mange av dere er helt nye på PAL? Hvorfor hadde dere lyst til å melde dere på? Du, hva synes du? Fordi broren min var med i fjor, da, så det går gøy ut, så jeg hadde lyst til å prøve det. Så bra. Og du da? Jeg har hatt lyst lenge, og så har de sa i barnehagen at det var lurt at jeg begynte på det, fordi jeg var veldig... En stor ærlinge, en stor ærlinge, en stor ærlefugl, en stor ærleføre, en stor ærlemose, en stor ærlemose. Hva synes du om å sette opp et så stort stykke som Peter Pan? Ja, altså jeg har vært med på det før faktisk, i et annet teater. Var det? Ja, da spilte jeg hunden Nana. Du gjorde det? Men, nei altså, jeg ser frem til å være med, og jeg har gått på flere andre teater, og har gått Romerike Folkehøyskole litt av hvert, så jeg synes det gøy å holde på med det fritiden. Og så spørsmål til alle. Hvordan synes dere samholdet, hvordan tror dere samholdet kommer til å bli i løpet av denne skuespiller i denne perioden? Bra. Kjempebra! Strålende. Dere kommer til å bli beste venner for alltid. Ja, jo, hyggelig nyhet. Ja! Det var fint at du var i sånn. Hyggelig nyhet. Det var da hyggelig. Nyhet! Og da tror jeg han må sette seg, han begynner nesten å gråte, han må få en logo i da, Smis. Jeg tror du setter deg der, og så da tror jeg du er sånn, det er helt drama queen, spiller hele drama queen-repertoaret, bare noe shit. Ah! Kan du få globoid? Du vet du, det er globoid-tegnet, du må løpe og hente litt igjen. Og så kommer sjørøverne fram nå. Og så er en eller annen gått forbi eller noe sånt, fint. Så du den rypa, ja? Å ja, det skal jeg. Ja. Så du den rypa, gett? Her, full, hvor, middag? Ja.